Ja, hei. Jeg heter Helge Mads Andersen og vil snakke litt med deg om et nytt medarbeiderprogram som Regnskap Norge nå jobber med nå fra høsten 2017. Egentlig så handler det litt om å være ny i regnskapsbransjen, altså nyansatt som medarbeider. Vi kommer til å se litt på hva det innebærer å jobbe på et regnskapskontor. Vi kommer til å ta en kort gjennomgang av regnskapsførerregelverket, god regnskapsføringsskikk. Vi vil gi deg en kort innføring i regnskapsførerlov, forskrift og risikostyringsforskriften. Ikke tungt ned i materien, men bare slik at du skal få litt settinga for det å jobbe på et regnskapskontor. Vi kommer også til å jobbe litt med hvordan vi har dialogen med kunden vår. Når du nå er nyansatt i regnskapsbransjen, og vi skriver høsten 2017, og vi skriver kanskje etter hvert 2018, så er jo regnskapsbransjen i en rivende utvikling. En rivende utvikling mot automatisering og robotisering. Og i den forbindelse så er det veldig viktig å snakke om hvordan vi har dialog med kunden vår. Og det kommer du til å lære en del av på dette kurset. Vi kommer også til å snakke en del om samhandlingsplikten din med deg som medarbeider og med de øvrige ansatte på kontoret. Vi snakker om kravene til ensartede rutiner og kravene til en gjensidig dialog for å sikre en trygg regnskapsproduksjon. For det er slik at på et regnskapskontor så er kompetansen ofte svært forskjellig. Og ikke minst så har forskjellige medarbeidere kompetanse på forskjellige oppdragsområder. Og da er det flott da at du kan satse på dette flotte yrket og finne din plass på laget så smidig som mulig. Det er jeg, og så er det ikke minst en langt yngre dame som heter Tine, som også skal være med på denne produksjonen. Og blant annet så skal også Tine og jeg lage noen videoer som går på grunnleggende oppbygging av regnskap og grunnleggende regnskapsforståelse. Hvor vi snakker om en del grunnleggende begreper, og vi snakker litt om likviditet og soliditet, vi snakker litt om finansiering av balansen osv. Og da går vi nok kanskje helt ned på nivåer hvor vi drøfter forskjellen på et serielån og et annuitetslån. Slik at du får en del sånn grunnleggende gymnastikk når du nå skal etter hvert få tildelt kunder som du skal ha ansvaret for. Vi skal også lage en liten video som går på hvordan vi jobber med avstemning og periodisering av regnskapet. Vi ser litt på kritiske vurderingsposter i regnskapet og hva du må ha ekstra aktsomhet på for å produsere et korrekt regnskap til kunden. Og når du nå har begynt å jobbe på et regnskapskontor og har relativt liten fartstid, så er det jo viktig både for arbeidsgiveren din og ikke minst for deg og din selvfølelse at du føler deg trygg på de rutinene dere jobber med på et regnskapskontor. Så skal vi se litt på nettopp det å være en støttespiller for kunden din. En ting er at vi skal sørge for at alle tall faller på plass på rett sted, men ikke minst så skal vi se på hva du kan med enkle grep gjøre for å bli en støttespiller for de kundene du har ansvaret for. Hvor du lærer å gi enkle lønnsomhetsorienterte råd. Det kan være noe så enkelt som at du anbefaler en strammere styring av en fordringsadministrasjon, altså purring, renteberegning og så videre. Eller vi ser at kunden sliter med økonomien sin og foreslår å vurdere en slanking av varelagere for å forbedre likviditet. Enkle arbeidsoppgaver altså, som det er viktig at vi tar tak i tidlig i denne prosessen som nyansatt. Tine og jeg tror også at tiden vel er forbi hvor alle kan alt, så det blir mer aktuelt i regnskapsbransjen fremover nå å jobbe i team, hvor teamene har ansvar for kundene i fellesskap, og hvor noen utfører deler av jobben, og noen andre kanskje sluttfører, mener, rådgir og så videre.
Og dermed så må du nok samhandle i større grad enn tidligere med kollegaene dine for å få til et ferdig produkt. Så skal vi også snakke om det vi kaller for regnskapsnær rådgivning. Og grunnen til at det er hyperaktuelt å snakke om det, det er jo at etter hvert som en del av denne grunnproduksjonen på et regnskapskontor blir automatisert i store trekk, så får vi andre arbeidsoppgaver. Hvor vi må rådgi kundene kanskje på helt andre områder enn vi erfaringsmessig tidligere har gjort. Og vi tror vel også at regnskapsbransjen i større grad også tar inn ansatte med litt annen bakgrunn enn ren økonomiutdannelse. Fordi vi har behov for en bredere sammensetning av kompetansen for å kunne serve kunden på en rekke områder. Så skal Tine lage et opplegg for dere som går rent konkret på teknisk rigging av oppdraget. Hva skjer når vi får en ny kunde på et regnskapskontor? Hvilke løsninger må vi foreslå, eller bør vi foreslå for de forskjellige kundene? Og ikke minst, hvilke rutiner må vi innføre når vi nå skal starte arbeidet med denne kunden? Det jobber Tine masse med som faglig leder på kontoret der hun jobber på Hønefoss, og har mye å bidra med som Tine vil dele med da. Vi kommer også til å snakke litt om overordnet kvalitetskontroll og hvordan kvalitetskontrollregimet skal fungere på et regnskapskontor. Hele dette medarbeiderprogrammet er jo ment å være først og fremst for deg som har begrenset erfaring med å jobbe i denne bransjen. Vi ønsker å lage et bredt program hvor vi både i første omgang så vil det jo bli en god del forskjellige videoer som du vil få tilgang til ved å være med på dette programmet. Vi ser for oss kanskje noen webinarer hvor vi sitter sentralt og kjører noen videoer som du kan delta på direkte, og hvor dere kan stille og nærmest chatte inn spørsmål og så videre. Så kommer nok hverken Tine eller jeg til å bidra med det, men vi skal også ha inn andre foredragsholdere etter hvert. Vi skal ha et opplegg med grunnlærende opplæring i merverdiavgift, som vi skal hente inn kompetanse på, og ikke minst også grunnleggende opplæring i lønnsarbeid. Så vi ser jo for oss et forrykende bra medarbeiderprogram som vi tror vil være med å løfte deg som nyansatt i regnskapsbransjen. Så vi håper at du finner det interessant og ikke minst får tillatelse til der du har begynt å jobbe på å være med på dette programmet. Jeg tror regnskapskontoret også vil se direkte besparelser på at du kommer raskt opp og stå på et godt nivå på dette regnskapskontoret.